liksom. Ja. Men, jeg tror de synes det veldig stas. Så de synes det var litt gøy. Ja. Men du vil ta Petter Nordtug. Ja. Petter, ja. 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 Hva, skal du konkurrere noe mot han I år? Nei, dessverre blir jo ikke det så mye. Han, det var veldig gøy å gå mot den i Marcelonga I fjor. Ja. Det var gøy, da. Hvordan slår man Petter? Har du... Hvis du skal slå Petter, så må du ha en lang, hard motbakke av staking på slutten. Det en fordel. Jeg håper jo å møte Petter I noen langløp til neste år. Han har nok lyst til å komme sterkt tilbake, så han en fantastisk skiløper og gøy å konkurrere med. Ja.